Du må passe på at du kjøper akkurat det du trenger. Det bør man jo ellers også. Men nå blir det enda viktigere å kjøpe maten du trenger, ikke noe mer. Og bare overleve hjemme. Ja, rett og slett. Og kunne betale regninger. Da Magnus ble permittert fra deltidsjobben sin, så mistet han også sin ene faste inntekt. Han oppdaget at studenter, de har ikke rett til dagpenger. Han ble bekymret for om støtten fra Lånekassen var nok til at det skulle gå økonomisk rundt for 24-åringen. Vi får jo støtte på 8.265 kroner fra Lånekassen med maksimalt stipend og lån. Og det dekker husleie og 1-2 regninger. I mitt tilfelle da. Så uten den inntekten ved siden av, så har jeg ikke råd til mat. Og ikke råd til andre regninger over det da. Regjeringens krisepakke til studentene den kom 31. mars, og Magnus kunne da søke om å få utbetalt studielån og stipend for resten av året i en sum og et tilleggslån. Når det gjelder det med mer lån, så var liksom det første insentivet fra myndighetene. Da ble det jo ganske het diskusjon, for min del også. For det er greit på en måte, men på en annen måte så er det helt feil å gi studenter som mister inntekt, som de igjen skatter av, og tilby et lån oppå det lånet som vi har fra før. Og da var det første som de nevnte at det var bare 145 kroner i måneden. Når du skal betale ned lånet. Det er jo ikke noe, jeg synes ikke det var noe argument for det. Det er fortsatt lån. 14. april var det enighet på Stortinget om å inkludere studenter i lønnskompensasjonsordningen på lik linje med andre permitterte. Men Magnus, han frykter konsekvensene hvis krisa blir langvarig. I verste fall så må man jo, for veldig mange, så må man jo kanskje flytte hjem igjen til foreldrene sine. Det er jo på en måte ikke det verste som kan skje. Men jeg tenker også for veldig mange som, det er jo ikke alle som har noen å flytte hjem til heller. Og de må jo da kanskje krasje på en sofa her og der og har masse ting. Og, ja. Så det er jo uheldig da.